den perfekte guleroten, den streber vi etter hele tiden. Jordsmonnet gir en veldig fin og god gulerot. Mottoet er at både min jobb, fritid og hobby er det som jeg driver. Brugard drives av meg og min son og min far, som er faktisk tre generasjoner som driver dette. Farfar startet, og far drev, og jeg begynte å overta driften nå. Du er den eldste som går igjen med enorm erfaring. Og du er med deg midterste generasjon som forstår litt av ungdommen. Og så, i Europa så ble det en fin omlending. Jeg tror ikke jeg hadde mer enn 8-10 mål de første årene. Men så økte jeg da til hvert at jeg fikk mer jord. Erfaring og den ting er noe som vi tre snakker om hele tiden. Den erfaringen den gir vi jo ifra oss til neste generasjon. Så fort som vi bare er klare, og så fort som han klarer å ta imot det. Det er jo tøft å prøve å leve opp til dem, så jeg får prøve å leve med dem og prøve så godt jeg kan i hvert fall. Nei, jeg var med mer tidligere, men det har vært mindre etter hvert. Jeg eldest jo etter å skjenne hvis de ikke gjør alt som de skal, litt sånn. Jeg håper jo den fjerde generasjonen vil komme med tida. Der er jo helt sikkert noen som vil være med og drive videre uansett.